litt gal. Hvis det kreves, så det ingen hindring. Litt gal kan man være godt av og til det. Det jo et skue som unikt. Det nok ikke andre vogner i Norge. På sitt eget lille friområde ved Hafrsfjord har Inger noen unike vogner stående. Disse rullende teltene med sin kunstferdige utforming som et ekko fra en svunnen tid. Hvor den eldste av vognene nesten 100 år gammel, med en liten oppdatering. Nymodens bremser, det var jo ikke det på disse vognene før i tida. Den skulle ikke vært der, den egentlig? Nei, den skulle ikke vært der. Det noe som vi har sett på. Vi vil ha litt sikkerhet. Vi har gått ut med og tatt kuskesertifikat. Så HMS-en må være på plass, og da tenker vi nok gjerne litt mer sikkerhet i dag enn hva de gjorde før. Ikke så rart kanskje at den tidligere trailersjåføren og bremsemekanikeren opptatt av å kunne stoppe tung last forsvarlig. Og for noen år siden, etter lengre tids sykdom, sa også kroppen stopp. Inger slutta i jobben for å ta tiden og livet sitt tilbake. Det gjelder egentlig å nyte livet, gjøre de kjekke tingene, at ikke vi bare stresser og kaver. Og jeg tror dette også kan gjøre at du kan tenke litt lenger tilbake enn at vi trenger gjerne ikke så mye. For faktisk så gjør vi ikke det. Vi hadde jo klart oss med mye mindre enn hva vi har i dag. Og det blir en pent nøtte, skal en bo i en sigøynervogn. Så her ser du senga oppreid til to. Men inni denne her så stod det faktisk også en V-ovn. Men taket ble reparert en gang i tid og sånn, og det ble tatt ut fordi ovnen også var såpass ødelagt at det krever en hel haug med arbeid der også for å få den til. Og med mye arbeid er det godt å være to. For vognene blir aldri helt ferdige, selv om venninnen Sissel bidrar med malerkosten. Det er løye med det, liksom, når du ser på sånn som det skal være. Jeg har jo aldri lært meg å male rosemaling. Så da blir det litt fri fantasi. Så da var det å krytte opp og prøve å få det til å passe inn med selve buene på treverket. Da. Hvor kjekt er dette for deg? Veldig kjekt. Det er liksom en sånn god plass i hjertet. Det er dokkehus, det er lite legehytte. Jeg sier, vi skal ut og leke med hestene, ut og leke her ute. Folk leker for lite, vi leker. Kom igjen! Og når en kan bruke tiden som en vil... Ja, kom igjen. Han er bra. ...kan en fortsette der barndommen slapp. Vi må vaske hestene, så de er rene og fine til vi skal ut og kjøre. Hestene må stadig ut i trafikken for å trekke sigøynervogn. Dyrene får nødvendig trening, og Inger får sjekke at vognen ruller som han skal. Responsen lar ikke vente på seg. Mange blikk, mange rare folk er oppe og filmer og tar bilder, og de har sånn, sånn sitter de. Så det er ganske morsomt. Men fortiden går ikke fort nok for nåtiden, og må gi plass for de raskere hestekreftene som gjerne vil forbi. Men selv om farten ikke duger lenger, og dagen er på hell, har sigøynerlivet mer å by på. La postaris ave, telegramos ave. La postaris ave, telegramos ave. Serme mørket finner flere sigøynervenner sammen rundt bålet, og synger seg langt inn i natten. Er dette et eventyr som man ikke vet hvor ender? Ja, dette er lykken. Det er det optimale. Her kan du ligge og kose deg. Og, ja. Synes du, så ligger du i sigøynervognet og sover, du hører de går tygg rundt vognet. Rolige følelser, det er sånn, nyd, bare slapp av. Deilig.